I vanskelige tider med kaos, forvirring og splid, tilbyr Jesu Kristi evangelium håp og fred. I oktober, bli med medlemmer av Jesu Kristi kirke av siste dagers hellige, for en verdensomspennende sammenkomst for lærdom og tro, hør budskap om håp og veiledning, motta svar på dine spørsmål. Føl deg inspirert til å kjenne og følge Jesus Kristus. Hvilket budskap har Gud til deg?